Vel møtt alle sammen til en samtale om lønn til lærere og sykepleiere. Det er et tema som jeg tror mange av oss er interessert i, og mange av oss har også en mening om dette spørsmålet. I pandemien som vi har nettopp vært igjennom, så vi jo at både lærere og sykepleiere tok støyten. Sykepleierne måtte jobbe tett opp mot de som var syke. Vaktsystemene endret seg. Det var meldet tilbake at de var trøtte og slitne. Og på skolen så var det veldig mye omstilling, heimeskole, blanding av skole, fysisk skole og heimeskole. Så vi fikk da virkelig demonstrert betydningen og viktigheten av disse yrkesgruppene. Men vi trenger naturligvis ikke å ha en pandemi bak oss før vi har fått erfart og har oppdaget dette. I mellomtiden så har det kommet en ny regjeringsplattform, Hurdalsplattformen. Den har jo en 6-7 side om utdanningsfeltet, og en 6-7 side om helsefeltet. Og jeg skal bare helt innledningsvis sitere noe som blir sagt først om det det står i forbindelse med utdanningsfeltet. Det viktigste for barn og unges læring, mestring og trivsel er at de møter kvalifiserte lærere som har tid til å se den enkelte elev. Regjeringen vil møte den varsla lærermangelen med en bred satsing på å rekruttere, utdanne og behalde flere kvalifiserte lærere. Og en liknende formulering finner vi under helse. Regjeringen vil nedsette en helsepersonellkommisjon for å fremme tiltak for å utdanne og rekruttere og beholde kvalifisert helsepersonell over hele landet. Og sykepleierne går jo selvsagt inn i den gruppa der. Mitt navn det er Odd Magne Bakke. Jeg er dekan ved Fakultet for utdanningsvitenskap og humaniora ved Universitetet i Stavanger, og det er dette fakultetet som har lærerutdanningene. Og med oss for å diskutere dette spørsmålet i dag, så har vi fått med oss Gunn Reidun Tednes Aasrød, fylkesleder i Utdanningsforbundet i Rogaland, og Aud Hølland Riise. Hun er sykepleier og fylkesleder i Sykepleierforbundet i Rogaland, og Maria Rege, professor ved Hansøskolen ved Universitetet i Stavanger, har mellom annet forsket på atferdsøkonomi, men også opptatt av skolespørsmål. Og Ola Kvaløy, dekan ved Handelshøyskolen ved Universitetet i Stavanger, og han har også atferdsøkonomi som et av sine spesialfelt. Velkommen til dere. Og opplegget for denne samtalen her er at først vil Aud her ved siden ha et innlegg sett ut fra sykepleierorganisasjonen sitt perspektiv, og deretter får vi et innlegg fra Gunn Reidun på cirka 10 minutter hver, så skal vil Ola og Mari respondere, og så får vi en samtale her, og til slutt det siste kvarteret, 10-15, ja, det siste kvarteret cirka, så vil jeg åpne opp for spørsmål fra salen. Jeg var inne og så på lønnsstatistikken. En sykepleier, når jeg søkte her på utdanning.no, baserer seg på tall fra Statistisk sentralbyrå fra i fjor, så det var gjennomsnittslønnen til en sykepleier var 561 000, en spesialsykepleier 600 000, og for en lærer, en adjunkt, 553 000, og en lektor 605 000. Så nå vil jeg høre om du synes det er passende lønnsnivå, eller hva tenker du om det? Ja, er jeg på? Ja. Ja. Det høres sånn ut, ja. Tusen takk for at vi får lov til å være med på dette her og si noe om hvordan vi selv mener er rett lønn, og hvordan vi skal lønnes. Og spesielt bra er det at dette kommer i kjølvannet av den krevende koronapandemien.
og at det også brukes ord som hvordan arbeidet skal verdsettes. Det synes vi kjempeflott. Jeg har lyst til å bare begynne litt med Hurdalsplattformen. Den drar opp noen veldig viktige punkt. Blant annet så skal den styrke trepartssamarbeidet, styrke fagbevegelsen, få flere hele stillinger, styrke arbeidsmiljøloven, få helsefremmende samfunn, forebygge helseproblemer, vi skal ha et sterkt offentlig helsevesen, og vi skal se på ledelsesperspektivet i helsetjenesten, mer ansvar og tillit nær pasienten. Og når det gjelder sykehus, så står det også at den skal ligge i front i faget og ha et offentlig tilbud i verdensklasse. Den skal øke intensivkapasiteten, fjerne unødig rapportering og gjennomgå antall lederstillinger. Det er masse spennende i Hurdalsplattformen som angår oss. Men så til spørsmålet her da. Hvordan mener vi selv vi skal lønnes? Vi skal i hvert fall lønnes på en vanlig måte med penger, sånn som alle andre. Applaus og gode ord funker ikke lenger. Og så er det, så derfor ønsker vi denne debatten veldig velkommen. Og så er det lett å snakke og havne i den rettferdighets litt fellen da når det gjelder lønn. Fordi at vi mener at lønnsnivået vårt skal være sånn at vi kan rekruttere nok sykepleiere. Det er ikke fordi noen fortjener det mer enn noen andre. Og så er det et likestillingsperspektiv i dette her også, så handler det om litt hvordan lønn og vår arbeidstid som da henger sammen er rigget med at vi ikke har fått likestilt skiftarbeid og turnusarbeid enda. Men når det gjelder, hvis jeg skal si hva jeg mener om hva vi skal tjene, så mener jeg at vi skal tjene nok til at vi, befolkningen får sin livsnødvendige hjelp når de trenger det, og at vi har en helsetjeneste som oppleves god å arbeide i. Vi har jo et veldig godt og et veldig viktig offentlig helsevesen i Norge. Det er viktig for velferdsstaten. Og når pandemien slo inn, så var det, sånn som vi opplevde det, en slags dyneløfter for hvordan tilstanden var, og vi fikk et varsko som var spesielt knyttet til manglende intensivkapasitet i sykehusene. Og nok intensivkompetanse, det er livsviktig ved alvorlig sykdom. Og når hele samfunnet da måtte stenge, så var en av hovedgrunnene at den måtte hindre sprengt intensivkapasitet på sykehusene. Så har vi da, hører vi på han Kalle Moene som har vært her, vet jeg, på flere debatter. Han snakket da i den sammenheng, etterkant av det, om den sterke sammenhengen der er mellom offentlig virksomhet og privat sektor. Fordi at belastningen på helsetjenestene var et av hovedargumentene for at vi måtte stenge ned. Og det gikk også utover andre næringer og andre sektorer, og manges økonomi og manges helse. Og nå er heldigvis hverdagen tilbake, men mangelen på sykepleiekompetanse er ikke vekke. Og den er økende. Og lønn har også betydning for rekruttering. Og litt videre i Hurdalsplattformen så sier de også at norske pasienter skal ha et offentlig helsetilbud i verdensklasse, og det er uavhengig av adresse og lommebok. Det er vesentlig og viktig. Og den sier også at forebygging og helsefremmende arbeid må skje på alle samfunnsområder. Så her legges der føringer for at vi skal ha en robust og god sykepleietjeneste. Det er bærekraftig, og det er veldig bra. Og så har vi jo også i etterkant av pandemien vært gjennom en streik. Men NSF har opplevd å ha noe som heter frivillig lønnsnemnd, og vi har vært gjennom tvungen lønnsnemnd. Og i begge de nemndene der, så er det ingen som vil ta det fulle hele ansvaret for en lønn som rekrutterer tilstrekkelig sykepleiekompetanse. Partene i nemnden peker på politikerne og sier at det er et politisk ansvar å lønne sykepleiere, sånn at de kan velge yrke og ikke minst bli i yrke. Sånn at vi har dette gode offentlige helsetilbudet til alle i fremtiden. Det er bærekraftig.
Og det er jo også en stor verdi at ingen i vårt samfunn blir overlatt til seg selv når de blir syke. Og så har jeg jo også vært på noen sånn klimadebatt under disse arrangementene, hvor vi snakker om forbruk og bærekraft. Så hvis det er sånn da at lønningene våre generelt er så gode at det blir dyrt, og at vi får for mye penger, holdt det på å si, og det fører til et forbruk som ikke er bærekraftig, så tenker jeg at det er ikke sykepleierne og lærerne alene som skal ta det ansvaret. Det skal vi ta alle. Det er ikke bare vi som skal ha dårlig lønn, og det er fordi at vi skal konkurrere om arbeidskraften på lik linje med andre. Og i NSF så har vi noe som heter sykepleierløftet, og vi har noen helt konkrete forslag til hva vi skal tjene, og noen mål. Og hvis du ser på nettsidene våre der, så står det at vi har som mål at en spesialsykepleier, da gjerne med en mastergrad, skal tjene 650 000 i grunnlønn. Og jeg tror at kanskje dine tall er med tillegg. Det stemmer. Ja, og da snakker vi om ja, ikke helt det samme. Så det er noe som, altså når det gjelder hva vi skal tjene, så har vi et spesielt tall, og så er det sånn at vi skal tjene sånn at befolkningen får den nødvendige tilgangen til sykepleietjenester, og sånn at det ikke fører til at så mange slutter. Det er 1 av 5 sykepleiere som slutter jobben etter 10 år. Det er utrolig sløsing av utdanningskapasitet, og veldig uøkonomisk. Og så er det også sånn, må man rigge oss sånn, at flere ønsker seg jobb i kommunehelsetjenesten. Det er bare 20% av de nyutdannede som ønsker å jobbe der. Og vi må rigge oss sånn at vi kan ha et offentlig helsevesen som oppfyller det som står i Hurdalsplattformen. Og målet er jo at flest mulig av oss og helst skal ha en god livskvalitet. Så er da spørsmålet da i neste omgang, som jeg kjenner veldig godt, blir stilt på Kokonomics. Har vi råd til dette? Er det bærekraftig? Forebygging er billigst og mest bærekraftig, mener vi. Tilstrekkelig kompetanse er både tidsbesparende og bærekraftig. Får vi ned belastningen i yrket vårt, så får vi også ned sykefraværet. Det er utrolig mye som blir brukt, mye penger som går til det, for det i vår bransje så er sykefraværet sånn ca. 10% jevnt over. Så det renner ut. Og så har vi også en enorm utgift knyttet til innleie. 1,7 milliarder. Og hvis en da kunne rigge seg med egne ansatte, så ville det vært veldig besparende. Tilstrekkelig kompetanse er som sagt nødvendig hvis vi skal ha et helsevesen i verdensklasse. Så oppsummert så er mitt svar, vi skal rigge oss sånn at vi har en god offentlig helsetjeneste, og sykepleierne og da lærerne skal tjene sånn at vi klarer å oppfylle det, og sånn at vi klarer å rekruttere tilstrekkelig kompetanse. Det vil lønne seg, og det er bærekraftig. Tusen takk. Takk skal du ha, og nå gir vi ordet til Aud. Unnskyld, Gunnar Eidun. Det går bra. Kjært barn vet du, mange navn. Jeg vurderte litt, det var egentlig Steffen Handahl som skulle møte, så jeg tenkte vi hadde litt stønt og sånn lookalike, men jeg fant jo for å komme som jeg skjønner. Det var så lang kø på Birkemo. Når dere hører mitt innlegg, så vil jeg høre at utfordringene er mye de samme som Aud påpeker fra sykepleierne. Og hva er da riktig lærerlønn, og hvordan kan samfunnet verdsette lærerne? Ja, det kan han se på ut fra to perspektiv. Han kan se ut fra den enkelte lærers perspektiv, eller han kan se det ut fra et samfunnsperspektiv. For den enkelte lærer så vil det være viktig å ha en lønn som fremmer at han kan leve det gode liv. Og hva er det gode liv?
Det vil være ulikt utifra hva livssituasjonen lever i, om man barn, om man ikke barn, om man bor i Oslo, Stavanger, eller om man bor i Kløfta eller Utsira. Og vi vet også at familiebakgrunnen det påvirker i stor grad hva vi har med oss inn i voksenlivet. Men utifra den enkelte lærers perspektiv, så blir også diskusjonen veldig sånn, individuell og privatisert. Så jeg tenker det viktigste spørsmålet egentlig, hva lønn det som gir samfunnet gode nok lærere og flere lærere? Lærerlønner, for samfunnets del så det viktig at lærerlønner gjør at læreryrket blir attraktivt. At unge mennesker velger å bli lærer, og ikke minst at de blir i lærerjobben. Vi bor i en region der jeg vet at veldig mange foreldre sier til ungene sine at hvis du har tenkt å bosette deg her, at da må du ikke satse på å bli hverken sykepleier eller lærer. Så ser vi en litt annerledes tendens på lærersiden og på søknaden enn hva de gjør på sykepleieren. Og det virker sånn at mange ungdommer som lytter til foreldrene sine og velger vekk læreryrket. Så det en del tegn på at det ikke er sånn i dag. Ja. Vi rekrutterer alt for få studenter inn på studiet, og vi mister de for tidlig. Vi har også dårlig statistikk på hvor mange lærere som starter yrket og blir der, men vi har også en dårlig statistikk på hvor mange som går av tidlig. Og hvis vi da beveger oss ned til barnehagefeltet, så er statistikken enda dårligere. I 2020 så ble mellom 11.000 og 12.000 lærerårsverk i grunnskolen utført av ansatte uten lærerutdanning. 11.000 og 12.000. Det tilsvarer 17,5% av alle utførte årsverk. I de videregående skolene så ble det nesten 5.000 årsverk utført av ansatte uten lærerutdanning. Det tilsvarer en andel på cirka over 20%, og i Rogaland så er den andelen 21%. Sagt på en annen måte, i 2020 så ble nesten 8,4 millioner undervisningstimer i kommunale og private grunnskoler utført av ansatte uten lærerutdanning. Denne utregningen er basert på SSB sine tall, der de har gått inn på oversikter over ansatte uten lærerutdanning. Det er helt forståelig at skolene engasjerer mange personer uten lærerutdanning inn i vikartimer, altså timevikarer og kortere vikariater. Men urovekkende mange blir. Og det ganske alarmerende når andelen heltidsansatte i lærere uten lærerutdanning er såpass høy som det 14,5%. Og det grunn, mener jeg, til å lytte med bekymring når jeg får historier, og det er senest en uke her, får historier servert med skoleledere som ikke ser av muligheten til å tilsette 19-åringer som kontaktlærer for elevene sine. For de får ikke kvalifisert lærer. Ja, som fagperson kan jeg tenke en ting, men en annen ting er hva jeg hadde tenkt på som mor. Hadde jeg fått vite at ungene mine hadde en 19-åring som skulle ivareta dem som kontaktlærer. Med andre ord, det ganske åpenbart at lærerlønner ikke fungerer rekrutterende. Og hva gjør vi med det? Så har vi i Norge et system som jeg regner med at mange av dere kjenner til og kjenner godt til. Det skal sikre arbeidskraft både i offentlig og privat sektor. Frontfagsmodellen. For de fleste av oss er det en litt sånn abstraksjon. En modell som sikkert er der fordi den gjør noe godt. Og så er det noe litt sånn Gerhardsen-aktig med ham. Det er noe koselig med ham. De siste årene har imidlertid flere lærere lært seg hva mål og hensikter som er bak denne modellen, og hva den skal ivareta. Og da ser en ganske fort at tanken veldig god. Ifølge Holden-utvalget så skal frontfagsmodellen ivareta tre prinsipper. Den skal bidra til at næringslivet konkurransedyktig, og at vi som samfunn ikke skal tape i konkurranse med omverdenen. Derfor tar oppgjørene alltid utgangspunkt i hva privat sektor har som tålegrenser for økte utgifter. Videre skal partene forvalte modellen som følger på følger med på at enkelte grupper ikke blir hengende etter. Og at det ikke er de samme som over tid taper på dette systemet.
Og til sist så skal han ta hensyn til hvilke rekrutteringsutfordringer vi har i samfunnet. Begge de to siste hensynene her tilsier at vi må gjøre noe med lærerlønninger. KS og Unio har sammen slått fast at lønnsutviklingen for lærere ikke har vært som de alle andre sier lønnsutvikling de siste årene. Det har vært negativ lønnsutvikling fra 2004 og frem til 2019. Det paradoksale er jo at en tredjedel av det lønnstapet skyldes at den heller ikke når opp i lokale forhandlinger. Det er ikke vilje hos arbeidsgiver å satse på disse gruppene. På det første så holdes lønnen til de fleste utdanningsgruppene nede, og for det andre leverer ikke modellen på å rekruttere og beholde kritisk arbeidskraft for samfunnet og for skolen og helsevesenet spesielt. Det handlingsrommet som ligger i modellen tillates ikke brukt. Frontfagsmodellen skal sikre likeverdige lønn og likeverdige muligheter for å rekruttere og beholde i offentlig og privat sektor. Det skjer ikke i dag. Det fører til at de nevnte rekrutteringsutfordringene som de fleste kommuner har i dag. Uten en løsning på lønn og beholde rekrutteringsutfordringen, vil frontfagsmodellen forvitre, og oppslutningen om arbeidslivsmodellen den vil svekkes. Rekrutteringsutfordringene er allerede beskrevet, og i lønnsutviklingen har læreren vært tapere i mange, mange år. Partssammensatt utvalg konkluderte nylig med at dersom lærerne hadde hatt samme gjennomsnittslønn som andre ansatte i kommunen i perioden 2004-2009, hadde lønnsutviklingen i lærerne vært betydelig mye høyere. Hvis man går inn på OECD sine tall, så ser man at lærere ligger på 76% av sammenlignbare, altså i forhold til lengde på utdanning, andre yrkesgrupper i samfunnet. Og hvis du da tar en gjennomsnittslønnberegning, så ligger vi altså 170-180.000 under. Hva andre andre med like utdanning har. I Hurdalsplattformen har den nye regjeringen gitt uttrykk for målsetting om å rekruttere lærere og beholde de som allerede er i yrket. Jeg er nok så overbevist om at denne regjeringen også må engasjere seg i måten partene forvalter og bruker frontfagsmodellen på. Det er ikke nok å tro at det er to parter som møtes i forhandlingene om hvordan verdiene skal fordeles. Skal modellen fungere sånn den er tenkt, så trenges det et forriktig trepartssamarbeid, hvor de reelle samfunnsutfordringene tas på alvor. Takk skal du ha. Da gir jeg først ordet til Ola, og kanskje du i ditt svar også kan komme inn på, som du som har forsket på atferdsøkonomi, hva betyr lønn for rekruttering? Altså først så anerkjenner jeg jo stor forståelse for at sykepleiere og lærere ønsker høyere lønn. Altså det er veldig viktige, essensielle grupper i samfunnet. Men så er jo spørsmålet hvordan vi gjør det da. Jeg synes det var veldig bra det du sa nå i forhold til frontfagsmodellen, at den er helt sentral. Hvis vi avviker helt fra den, så vil vi prise oss ut. Altså, det vil si at det konkurranseutsagt sektor ikke vil kunne selge varene sine, og da får vi ikke inntekter heller til å finansiere velferdsstaten og finansiere lønn til sykepleiere og lærere. Så vi må først legge det til grunn at frontfagsmodellen må ligge der. Nå husker dere kanskje at Siv Jensen gikk ut og sa at hun ville avvike for denne et år. Det tror jeg ikke er en god idé. Da vil du få sånn stortingsstyrt lønnssetting fra ulike grupper, en enorm press inn mot politikerne. Den modellen vi har fungerer godt. Så spørsmålet, hvordan skal man få det til inn forbi frontfagsmodellen da? Da tror jeg det er en løsning, og det er å åpne for litt mer lønnsdifferensiering. Hvis vi ser på de tallene som du viser til, lønnsglidningen blant lærere, lønnsglidning, det vil altså si hvor mye lønner utvikler seg mellom lønnsoppgjørene. For du kan få litt tillegg mellom, først og fremst hvis du for eksempel får tilbud andre steder, eller i forbindelse med en rekrutteringssituasjon, at du må gi en lønn for å få de du vil ha. I offentlig sektor så er det en lønnsglidning, men den lønnsglidningen er aller minst
bland lærerne, og jeg husker ikke hvordan det er sykepleiere, og tall viser at lærerne tapte rundt 50 000 kroner i lønnsutvikling fra 2004 til 2017, sånn, på grunn av manglende lønnsglidning. Og hvis vi sammenligner med andre grupper i offentlig sektor, så er det sånn at det, hvis du trenger en person i en saksbehandler, for eksempel, en som du trenger i offentlig forvaltning, hva enn det måtte være, en eller annen funksjon, og du ser at vi trenger denne personen, så går den inn og betaler det som skal til for å få den personen. Så er det selvfølgelig tariffer og så videre, men det er en god del yrker som har såkalt direkte lønnsinnplassering. Den type ting bør også, i hvert fall lærere, gå i større grad inn på. Da tror jeg du får en mer positiv lønnsutvikling. Så bare for å svare rest over på det siste. Ja, jeg tror at det ikke bare lønn som betyr noe. Det er masse andre ting som betyr noe. Så ble det sagt her at vi trenger ikke applaus og gratulasjoner. Det forstår jeg veldig godt. Samtidig så tror jeg faktisk at sykehussektoren har en del å gå på når det gjelder HR-politikk. Det å ta vare på medarbeidere, det å bli sitt, og det å faktisk ha en utviklende personalpolitikk. Så der tror jeg også det er en del å gå på. Takk. Mari, vær så god. Ja, skal vi få lov å svare på lønnsdifferensieringen først, eller? Jeg kan tenke meg at du tar ditt innlegg først, og så får jeg respondere etterpå. Ja. Jeg synes også det er veldig sterkt å høre på dere begge to, og har stor sympati. Altså, vi har jo et stort problem når vi har disse to svært kvinnedominerte yrkene i spesielt kommunal sektor, der sykefraværet er vedvarende høyt, rekrutteringen får en ikke til, og de som har utdanningen, har tatt investeringen, både samfunnet og individet, fortsetter ikke i yrket, de forlater yrket. Så disse jobbene er jo rett og slett ikke attraktive nok. Og både psykisk og fysisk belastende. Og da, hva skal vi gjøre for å få det til? Og ja, selvfølgelig, HR-politikk er jo viktig. Men jeg har hørt flere ganger, jeg har mange ungdommer i huset mitt, der han sier, jeg skal i hvert fall ha en jobb der jeg kjenner mer enn en lærer. Sånn at det lønn, han tenker jo også disse unge på. De har ikke opplevd den dårlige HR-politikken, hverken på skolene eller på sykepleien. Skolen er jo et ekstra utfordring, for hvis en går og ser på opptakskravene på de lærerutdanningene, så ser du, det står ikke noe tall der lenger, det står alle. Sant? Alle som vil, så kommer inn. Og så sa jo du, ja, men det er jo viktig hva de kommer inn med, det er jo en ting, men vi klarer jo, altså det er jo utdanning i seg selv, jeg må jo ha et lærende tankesyn at vi gjennom utdanning skal likevel få til gode lærere, men likevel så er det jo betegnende at så få konkurrerer om å få lov å bli lærer. Og da tenker jeg at vi har ikke råd til å la være og ikke gjøre dette et mer attraktivt yrke. For det begynner vi å få veldig god kunnskap om nå. Det er hvor viktig læreren er. Her er det gjort veldig gode, avanserte studier, spesielt fra USA, som viser at det å ha en lærer som er god til å løfte elevene, både faglig, men også sosialt og emosjonelt, det påvirker barna livet ut. Og det er ikke, altså vi har jo alle anekdoter om den læreren som betydde mye for oss, sant? Men nå er det store data som faktisk viser at det er helt sant. Læreren har betydning for deg livet ut. Så da tenker jo jeg, og vi er jo nødt til å være litt uenige også her, Ola, men jeg tenker at det blir litt enkelt å si at ja, men dere må bare tåle litt mer lønnsdifferensiering. Kanskje må enn det, men jeg tror det er ikke det eneste svaret her. Og så er det jo en respekt for den verdien også som lærerne har. At vi skal ikke ha så store lønnsforskjeller. Og vi ser jo på universitetet
hvor mye bråk store lønnsforskjeller kan skape også. Så jeg tenker jo at jeg avfeier ikke det argumentet, men jeg tenker jo at vi må tenke mer mot det enn det, i hvert fall. Men så er det jo snakk om lønn, altså lokale forhandlinger, så jeg tenker jo skoleeierne og i de også de kommunale eierne og de kommunale helseforetakene, de må jo også komme på banen og bruke lønn som et rekrutteringsverktøy når de ser at alle skolene i kommunen eller helseforetakene i kommunen sliter med rekrutteringen, så må lønn være et viktig verktøy. Aud, vær så god. Ja, og jeg vet nesten ikke hvor jeg skal begynne. Men for å ta det med frontfagsmodellen og hvordan den fungerer nå, så fungerer den jo ikke sånn at dere som befolkning eller vi får de tjenestene vi trenger. Mm. Så det er ikke vi som må finne oss i at den ikke funker, men det er jo oss alle. Og det synes jeg er et viktig element i den debatten. Og så tenker jeg at lønn er et viktig virkemiddel når det gjelder rekruttering, men det er ikke hele svaret på alt. Det må vi også kunne si noe om, men det er viktig, og det går ikke an å ta vekk det. Altså, jeg tenker at lønn, arbeidsvilkår og mulighet for fagutvikling er de tre tingene som fungerer best sammen. Ingen av de fungerer alene. De må være, alle de tre må være med for at det skal bygges gode fagmiljø og gode arbeidsplasser, og for at det skal være attraktivt for sykepleierne. Så sånn sett så er det jo litt interessant. Jeg kan ikke inngående mye om frontfagsmodellen. Jeg vet bare at vi stanget mot den nå i vår, og det var frustrerende. Og jeg tenker at det må være mulighet for en fleksibilitet inn i den modellen. Selv om vi har den, så må vi for vår alles skyld tåler mer fleksibilitet. Så jeg vet ikke om det er mulig, men det vet sikkert du som er dekan. Ja, Ola først. Ja, altså, jeg vil utfordre Marit på om du mener at vi skal vekk fra frontfagsmodellen. Husk at vi er et veldig rik land, veldig rik stat. Hvis vi i tillegg nå skal begynne å prise lønner folk i offentlig sektor med mer høyere lønnsutvikling enn de beste i privat. Husk at det dere beskriver, hvis det er knapphet på lærere og sykepleiere, som det nå er, så skal den i lønnsforhandlingene da klare å ligge helt på frontfaget. Hvis man skal da, det vil altså si at man får minst, altså en får like god lønnsutvikling som de konkurranseutsatte sektorer. Ja, men det har han ikke fått. Nei, jo, men det er jo, der er jo en viktig grunn til det, og det er jo at en ikke åpner for lønnsglidning i det hele tatt. Det er det som er hovedgrunnen til det. Så jeg vil jo bare utforme på det. Skal en ha frontfagsmodellen, eller skal en ikke? Hvis en ikke skal ha det, så betyr det at en skal løfte ut visse grupper, ta fra honningkrukker vår nå, altså staten, og velge det ut som er satt. Det er mulig å gjøre, men det er i så fall en ganske dramatisk ting å gjøre. Jeg synes jo at Utdanningsforbundet hadde en glitrende forelesning om frontfagsmodellet og hva handlingsrom som finnes der. Og jeg tenker jo at en har nå en betydelig rekrutteringsutfordring i disse yrkene. Så da må en jo gå helt opp til der en kan. Og da må en gjøre. Når man gjør det hvert eneste år frem gjennom, og så sånn at den får løfte denne gruppen. Men så må han jo også altså benytte, som du også sa, veldig bra, de lokale forandringene å få opp. Fordi dette er jo, der er jo geografiske forskjeller her, sant? Så der er det jo ikke, altså, de er ikke aktive nok eiere. Så der er det også et potensial. Ja, da passer det fint. Det er jo ingen tvil om at lønn og status henger ganske tett sammen. Og når du sier lønn i forhold til rekruttering, Ola, så ja, det ligger klart i avtaleverket vårt.
Men det ikke et handlingsrom der ute til å gjøre det. Rektorene har ikke den fullmakten de ønsker å gjøre det. De trenger folk, men der sitter folk over igjen som sier nei, ok, men hvis, ikke, hvis den forventer 50 000 opp, ja vel, da velger Helga Haug da, for hun krever ikke det. Altså, det fungerer ikke sånn i praksis. Og så, som jeg sa i innlegget mitt også, altså, når man går inn i tallene på de 50 000, som du sier helt presist, så viser seg at det er akkurat lokalt vi har tapt. For det er ikke en vilje hos arbeidsgiver heller, for at vi er så store grupper. Og våre medlemmer er ekstremt tydelige på at skal du ha en individuell avlønning, så skal det være objektivt, og det skal være etterprøvbart. Det skal være en funksjon, det skal være rettferdig. Og det er en sterk verdi. Ja, det er en sterk verdi, og det er klart at der er jo i dag mulighet for, altså arbeidsgiverne, de forteller en annen historie. Rektorer og arbeidsgivere forteller at de ønsker noen ganger å bruke lønn som virkemiddel. Og det er ikke snakk om bonusordringer eller prestasjonslønn eller den type ting. Det er bare snakk om det som man gjør i overalt ellers i offentlig sektor. Veldig stor oppgave på universitetet, men og ellers valgt at nå trenger vi den kompetansen inn i vår skole. Nå trenger vi den kompetansen inn på vårt sykehus. Vi må betale her. Det er der lønnsglidningene skjer, og da får du også etter hvert en høyere topplønn, som gjerne det du kan se for deg, du kan komme til å tjene en eller annen gang i yrket. Og så ser han, for eksempel blant sykepleier, så har du nå kommet tiltak med at du tilbyr nyutdannet sykepleiere en lønn på linje med de med lengre ansiennitet. Jeg tror det er en god idé, når det trengs. Men da blir det også bråk, for det føles urettferdig. Det kan man jo forstå, men jeg mener det er en litt overdreven kultur for millimeterrettferdighet blant disse grupperne, og det gjør at lønnen kommer bakpå. En kjapp kommentar, ja. Gunnar Eidun, og så er ut etterpå. Jeg har en kjapp kommentar på akkurat det. Jeg hører en samme lydning fra rektorene, men det er noen som stopper dem. De har ikke det handlingsrommet ute på skolene til å gi 50 000, for de trenger den kompetansen. Og da, er spørsmålet, hvorfor skjer det akkurat i disse yrkene, og ikke ellers i offentlig sektor? Fordi det er så mange. Ja, ikke det, liksom? Det tror jeg. De er så veldig mange, at det koster så mye, og der er det ikke penger på kommunebudsjettene. Ja, men altså, de har jo sett at en har gjort sånn i England, for eksempel, som ikke skal sammenlignes med oss på mange måter, men innenfor de offentlige skolene der, når de åpner for litt mer den type å kunne bruke lønn som virkemiddel for eksempel tiltrekke lærere til områder som at det er vanskelig med å rekruttere, så skapte det en positiv lønnsutvikling i den offentlige skolen. Egentlig akkurat det samme. Vi hører også om at det er ønskelig å gi mer lønn, men det stoppes på et eller annet sted. Og i vår verden så er det jo en tredjemann i forholdet som heter HR. Sant? Du har leder og arbeidsgiver, og så kommer en HR-avdeling, så det er litt sånn skybert og skjult, som aldri viser seg mens bestemmer lønn nå. Så det er lederen som går og er budbringere for det de ikke får. Så det er en ting, men det er den lønnsglidningen som vi også oppfordrer veldig mange til å ta i bruk når en søker seg til nye stillinger og endre arbeidssted og sånn, og bruke lønn som, og forhandle om lønn ved tilsetting. Men om det måneder, så vi mangler en siste tallet var vel 7000 sykepleiere i Norge i dag, og mange av de finnes i andre yrker. Og mange av de oppgir ulike grunner til det, men lønn og arbeidstid er viktige elementer for at de har forlatt yrket. Så jeg tenker at nå har sikkert dere avtalt at du skal være for og du skal være mot frontfagsmannen. Nei. Litt gøy å vite om hvor langt kan vi, hva kan vi gjøre innenfor frontfagsmodellen da, sånn at den ikke blir så rigid. For det at en ting vi kan gjøre for meg sånn enkelt når vi søker jobber, en og en, men det måner ikke. Vi mangler flere. Jeg tenker litt på det, og så slipper jeg Gunnar Eidun til. Tenk litt på det, som du sa, Ola. Jeg tenker det handler også mye om en anerkjennelse, at det betyr en forskjell å ha en kvalifisert lærer eller ikke. Det er alt for mange som ender tenker at ja,
Og nå mener jeg overhovedet ikke henger sykepleierne, fordi her må vi stå sammen med denne. Men der det lettere å forstå at du ikke kan sette inn hvem som helst i sykepleieryrket, enn at du kan sette inn en 19-åring som kontaktlærer. Av en eller annen underlig grunn. Ja. Mari? Ja, nei, jeg vil bare sånn at jeg ikke kommer for å si lønn, også på individnivå. Sant? Hvis du som lærer opplever at du gjør en veldig god jobb og står på, så det jo en lønn også en viktig anerkjennelse for deg. Sant? At det, og det jo, sånn er det synd at ikke det brukes, for det kan føre til mer trivsel. Men der jeg synes at det blir feil, er hvis altså, den store utfordringen og den store rekrutteringen, både blant sykepleiere og blant lærere, hvis vi bare skal si det, at det skyldes at dere er så opptatt av millimeterrettferdighet, for å sitere deg, sånn. Det blir for enkelt. Jeg er enig i at det er et viktig poeng, men mer må til enn det. Men du vil ut av frontfagsmodellen da? Nei, jeg vil ikke det. Men da lurer jeg på hvordan du skal få det. Jo, for de har ikke fått... Hvorfor har ikke det skjedd? Skal staten, skal politikerne inn og styre av lønn? Nei. Det skal skje det. I forhandlingene, og hvorfor har de ikke fått det til nei, i forhandlingene? Nei, ja, da må de få bedre forhandlere. Forhandlere. Ja. Det som er det, at dere ikke forhandler godt altså, ja. Vi tok han jo helt ut og gikk til streik. Vi brukte alle de demokratiske og lovlige virkemidlene vi hadde. Så jeg vet ikke, bedre forhandlere, da begynner jeg å lure altså, hva de skal falle på med. Ja. Vi forhandler. Ja, altså, jeg tror jo, altså, kommer denne knappheten, når det knapphet, og for lite etterspørs, for lite vanskelig å få tag i folk, så gir jo den forhandlingsposisjonen, så gjør at den skal klare å presse seg opp innenfor frontfagsmodellen. Når det ikke skjer, så er det faktisk litt vanskelig å forstå. Men vi må ikke, altså, vi må i hvert fall rydde litt i debatten. Skal vi ha frontfagsmodellen, ja eller nei? Hvis ja, hva kan vi gjøre innenforbi det? Jeg tror alle sier ja. Ja, men Ola, går det an å gjøre et unntak? Altså, nå har jeg jo sett her at lærerne, sånn som dette eksempel, hvor mye de har sagt akter ut år etter år, ikke sant? Da har de fått mindre enn frontfag har fått år etter år. Det er ikke hele bildet. Ser vi på offentlig sektor de siste 20 årene, så har offentlig sektor faktisk hatt en veldig positiv utvikling. Men lærerne har ikke. Nei. For grunn av at de ikke har hatt lønnsglidning. Og hvorfor er det så dramatisk å si, ok, nå tar vi en par, tre år fremover og gjør noen unntak og løfter noen yrkesgrupper som får mer enn frontfag. Hvis du kunne gjort det, men hva tror du skjer i neste omgang da? Du vil jo ha et massivt press mot politikere, alltid som skal ta ut visse grupper ut av frontfagsmodellen. Du vil gjøre hele den, du vil endre hele samfunnsmodellen for lønnsdannelse faktisk. Og det er et svær ting. Kan jeg si en ting? Det er en svær ting, det. Ja. Ja, det vær så god. Det krever en stor debatt. Ja. Ja. Jeg tror ikke det er klokt heller. Ja. Men det er også en svær ting å ikke satse på disse grupperne. For sånn som Gunn Reiden sier, eller dere sier, så er jo lærerne og barnehagelærerne kommer tidlig inn i folks liv, og kan avdekke og forebygge enormt mye psykisk lidelse, rus og sosiale problemer og mange ting som en vil spare veldig mye på lang sikt. Så jeg tenker at det er enormt lønnsomt og samt med sykepleiere og helsesykepleiere også, at det er tilstrekkelig kompetanse inne der, vil antagelig forebygge. Det vil være veldig lønnsomt for samfunnet. Før jeg åpner for spørsmålet fra salen, så vil jeg gjerne utfordre dere til å si helt kort og liste opp i stikkordsform noen andre moment enn lønn i yrket på deres arbeidsplasser som kan føre til økt rekruttering. Likestilling av skift og turnus, få ned arbeidstiden, få mulighet for faglig oppdatering, sette av tid til kurs, få en arbeidstidsordning som er helsefremmende med mindre nattarbeid, mulighet for powernap, få springskift, ikke så mange aftendagvakter, god ledelse, og ja, hvor mange vil du ha? Nei, det er... Det er en høy med ting. Ja, det virker som om jeg ikke hadde spurt deg på forhånd, men det hadde jeg ganske ikke. Godt levert. Vær så god, Gunn Reiden. Nå lar du lista ut.
Ja, nei, jeg skal være kortere enn det. Jeg tror regjeringen har gjort et godt grep allerede. Fire krav for å komme inn på lærerstudiet i matematikk. Det tror jeg et klokt grep. Vi vet konkret at man har mistet mange, spesielt unge gutter, som historisk samfunnsinteressert, som ikke har søkt på grunn av det fire kravet. Og jeg tror at det grepet med at det nå har fått deg, at trusselen om å bli avskiltet i 2025 som lærer, det er også et godt grep. Der har det gjort mye bra. Vi må begynne å snakke med andre ordelag om skolen, om læreryrket. Vi har blitt fortalt i mange, mange år, og fra politisk hold, at læreren må bli bedre, skolen må bli bedre. Læreren er rimelig gode i Norge, synes jeg, og skolevesenet også er veldig, veldig bra, jevnt over. Ukrutt finnes det alltid, det har vi som fagforening jobb å gjøre i forhold til, men anerkjennelse av den jobben vi faktisk gjør. Ja. Nå åpner jeg opp fra spørsmål og kommentarer, korte spørsmål og kommentarer fra salen, så bare gi et tegn der som man vil si noe, så går det noen rundt med en mikrofon. Dette spørsmålet er til Ola Kvaløy, for jeg noterer meg at du viser til en mindre lønnsutvikling for lærere på ca. 50 000 kroner i perioden 2004, du sa 2017, men et par sammensatt utvalg har dokumentert dette forholdet frem til 2019, altså 2004 til 2019. Men så sier du det at årsaken er glidning, altså manglende glidning for lærerne, men dette part sammensatt utvalget, de finner at hovedårsaken skyldes lavtlønnsprofilen i den første delen av perioden i det ordinære tariffoppgjøret, sentralt og lokalt. Så glidningen er en faktor, men det er ikke hovedforklaringen. Hovedforklaringen er faktisk talt tariffoppgjøret. Ja, altså, i den rapporten så viser de til glidning som et viktig moment, men det er sikkert et annet moment også, at det har med selve forhandlingen å gjøre. Men der tror jeg, der er jeg jo litt mer optimist i fremtiden, for det er klart at når du får et økt press nå, så skal det gi seg utslag i selve forhandlingene. Men spørsmålet mitt, det var egentlig mer en kommentar, men spørsmålet mitt er som følger. Hvordan kan våre grupper, både sykepleiere og lærere forplikter KS til å differensiere mer innenfor frontfagsmodellen? Nei, det vet jeg ikke altså, hvordan de kan forplikte det. Det handler jo litt om, altså dere snakker, nå snakker jeg du og sånn her også, som får jeg et inntrykk av at mangel på differensiering skyldes arbeidsgiversiden. Men når jeg har snakket med arbeidsgiversiden, så sier de det motsatte. Nå er ikke arbeidsgiversiden her, men så dette vet ikke jeg, men bare konstaterer at det er sånn, og de to partene sier at det er den andres skyld da. Ja, men du har vel også fått et svar fra Steffen Handahl, har du ikke det? Ja, han er fra arbeidstakersiden, ja. Ja, som bekrefter det du sier nå, at utdanningsforbundet ikke ønsker så stor differensiering. Ja, det er sant, men jeg hører en litt annen lyd her. For Handahl sier det sant. Handahl har jo vært skeptisk til differensiering. Hva var spørsmålet? Har du bare svart deg, eller? Ja. Han gliser i hvert fall. Det er han som er programleder, eller? Ja, kjapt. Hvis du er kjapt, og svarer ganske kort også. Jeg tenker at det er pussy hvis Steffen Handahl skal synes at han er imot differensiering. Jeg tenker at det er viktig å prioritere disse gruppene, uniogruppene, utdanningsgruppene, innenfor frontfagsmodellen. Ja. Lettere for å tette gapet. Nei, men han er imot at du skal for eksempel hvis du har skoler, altså at du skal bruke mer individuelle tillegg for å tilskaffe seg kompetanse i visse distrikter og sånt. Der skjønner jeg at han er skeptisk. Sånn som jeg har forstått det, men ja. Hei, hei alle sammen fra bakerste benk. Så bra at dette kom på dagsorden, og at det er på sin plass at vi er på Kokonomics, altså hvordan lønne lærere og sykepleiere. Det var litt spørsmål her om det var dårlige forhandlere fra arbeidstakersiden.
Nei, jeg tenker heller det dårlig motpart. KS. Jeg savner at KS og politikerne også kunne vært her i dag og hørt på dette her. Det hadde vært veldig bra for de å få sittet og hørt dette, dere dyktige i panelet. Fordi at det som arbeidsgiver eller motparten er veldig god på i, det protokolltilførsler, som blir litt røde kluter ute hos oss ansatte. Fordi at vi får jo protokolltilførsel nesten i hvert tariffoppgjør, og så får vi for eksempel brudd, som sykepleierforbundet sa, vi går i streik, og da kommer Rikslønnsnemnda inn, og så tar det jo helt av, og vi har vel ikke fått så mye ut der i det hele tatt. Så vi gjør jo alt det vi kan og følger reglene, uten at det har nyttet, mens KS sier jo det. Lærerne har hatt mindre lønnsutvikling, men de sier ikke hva de har tenkt å gjøre med det. Det er ganske frustrerende. De har vel kanskje tenkt å gi oss en ny protokolltilførsel på det og fortsette med det. Så bare hørte jeg på debatten også i siste uke med Fredrik Solvang om lønnsfest for offentlige ledere. Lønn brukes aktivt i det offentlige for å rekruttere de ledere man ønsker seg. Da lurer jeg på hvorfor ikke det gjøres det, også når det gjelder mangel på sykepleiere og lærere, for alle sier jo det, at det er kjempeviktig at vi har kvalifiserte lærere og barna på skole og sykepleiere. Så da, men da er ikke det så viktig lenger. Da kan man sette inn alt mulig annet i stedet. For når vi vil ha opp lønna til lærere og sykepleiere, da får ikke vi høre om effekten fra rekruttering og lønn, og hvor blir av sammenhengen her, og at det brukes aktivt. Og når det mangler kvalifiserte lærere i barna på skole og sykepleiere, hvorfor i all verden er ikke høyere lønn et virkemiddel som brukes også her, og ikke bare på ledere? Det er jo tross alt de som er direkte med barn, elever og pasienter som er det viktigste. I hvert fall i alle festtalene får vi høre det. Takk. Ja, det var en appell til arbeidsgiverne som dessverre... som dessverre ikke er. Så jeg er ikke... Nei, jeg er helt enig, men ja. Det er jo også en utfordring til utdanningsforbundet. Ja, jeg tar det som det. Vi samler opp litt her før vi tar sluttrunden. Vær så god. Ja, hei, er denne på? Det er denne. Ja. Ja. Takk for veldig bra innlegg og betraktninger. Jeg skal ta et spørsmål og ikke en appell. Og det er til professor Rege, det stemmer. Kan du forklare forskjellen på en skiftarbeider og en turnusarbeider? Ja, skal du det? Aud får ikke lov å svare. Hæ? Aud får ikke lov å svare. Jeg vil at du skal svare på det. Vil du at jeg skal svare på det? Ja. Ja, ja du prøver å... Ja, en skiftarbeider og en turnusarbeider. Jeg føler meg litt stresset nå, jeg må bare ja, si det. Ja, men det var ikke meningen å gjøre det stresset. Det var ikke meningen å gjøre det stresset. Men jeg har jo en mann som er lege, så jeg burde jo i hvert fall vite det. Ja. Men siden du ble stresset, så kan jeg ta svaret. For jeg tror det er veldig mange andre her også som hadde blitt stresset hvis de hadde fått det spørsmålet. Og da skal jeg svare på det. Forskjellen på en turnusarbeider er... Og en skiftarbeider er, turnusarbeider er sannsynligvis en dame som jobber i helsesektoren. En skiftarbeider er sannsynligvis en mann som jobber i industrien. Og forskjellen på disse to er 1,9 timer per uke. Så, og det er et særnorsk fenomen at vi skiller mellom skiftarbeidere og turnusarbeidere. Og da kan du tenke hva det utgjør i løpet av et år. Og det er jo ingen her som tror at det er verre å gå et tredelt skift, altså en vakt i en uke, enn det er for en sykepleier som går tre ulike skift i uka. Takk. Ja, veldig raskt. Jeg har bare lyst til å gripe litt tak i det som kom fra hjørnet bak her, med fokus på arbeidsgiversiden. Fordi det som ikke har vært så mye oppe, er jo at det er bare en arbeidsgiver, praktisk talt. Det betyr at den arbeidsgiveren har mye makt. Og det er ikke sikkert at den er tjent med å sette lønna så høyt. Kan dere kommentere på det? Jeg skal prøve å kommentere fort. Lærerne ble overført til KS, jeg mener det var 2003-2004. Etter det så opplevde vi vel at vi ble holdt nede, fordi at vi var lønnsledende kommunalt. Og det svarer litt opp det som kom fra hjørnet denne dag. Og klart,
det er poeng. De har, vi har ikke så mange konkurransedyktige, eller så konkurrerende sammen med markedet, nei. Ja, jeg har bare lyst til å følge opp litt grann dette som handler om skift og turnus. For det at lærere er jo også faktisk turnusarbeidere, ikke sant? Per definisjon, bare vi har en helt annen, veldig løyen turnus. Men det er liksom noe sånn iboende kjønnsdiskriminerende her i frontfagsmodellen, sånn som den er designet, den kunne jeg godt tenkt meg at Ola snakket litt om. For det at det er, du sitter her og forsvarer modellen, og så vet vi jo at det er fortsatt bare en del av arbeidslivet som er gjenstand for denne modellen. Og når dine barn ikke vil bli lærere, så handler jo det også om at de bor i et distrikt der for eksempel boligmarkedet bærer preg av at det er nesten ingen av lønnsdannelsen som er skapt av frontfagsmodellen. Det er helt andre konkurransevilkår. Derfor er boligmarkedet helt umulig å komme inn på. Derfor har vi noe som heter sykepleierindeksen, som måler boligprisen i Oslo, som er bare en sånn nei, nå er det for dyrt for en sykepleier å bo innenfor ring 1. Nei, nå er det for dyrt å bo innenfor ring 2. Og dette som ligger i frontfagsmodellen, som jo må være, som må gjøre det litt mindre interessant å forsvare, tenker jeg. Det er sikkert detaljer i måten. Hvem skal du inkludere, for eksempel? Det er jo en del som er ikke inkludert. Sånn at jeg på tjenestebiten som ikke så der tror jeg nok det kan være noen poeng absolutt at man må se på hvem som er inkludert at den er moden for noen endringer men jeg tror prinsippene er viktige vi har tid til to kjappe spørsmål og eller kommentarer vær så god er det meg? Ja. Ja, hei, jeg heter Bjarte jeg er hverken sykepleier eller lærer. Men jeg ble litt forvirret av debatten her, for jeg forstår ikke helt om Utdanningsforbundet og Sykepleierforbundet, om dere er for eller mot direkte lønnsinplassering. Jeg kan si at jeg jobber på samme universitet som Mari og Ola, og rekrutterer en del ansatte, fordi jeg er leder. Og hvis jeg skal tilsette en rådgiver, så kan jeg betale mellom 515 til 615 000, og det er en stilling som krever en del kompetanse, som ikke er lønnsledende, for å si det sånn. Men det er jo helt opplagt at jeg må jo opp i det øvre spennende, hvis jeg har problemer med å rekruttere. Og det er jo lønnsdrivende. Så jeg spørsmålet mitt til Utdanningsforbundet og Sykepleierforbundet, er dere for eller imot for at dere skylder på arbeidsgiver, som jeg hører det? Men jeg lurer på om dere er for eller imot at alle skal like lønn, eller at det er lov til å plassere folk inn ulikt. Ja, eller nei til litt. Sykepleierforbundet mener at vi skal ta alle virkemidler i bruk for å åpne høyere lønn. Ja. Ja, det også. Mm. Ja. Ok, det siste korte innlegget fra hjørnet der bak. Her vil gjerne svare meg også, mener jeg. Jeg klarer ikke helt å svare. Altså, lønnspolitikken vår er klar. Nei, samtidig så er det en åpning i avtaleverket vårt med at ved tilsetting så kan du forhandle lønn. Og det er der, det er det virkemidlet vi opplever at det ikke, i realiteten ikke. Nå skal jeg bare ha et veldig kort spørsmål. For da spør jeg dere to til høyre for meg da, i panelet. Når da arbeidsgiver gir flatt, vi sier at vi har protokolltilførsel hvor det har vært mindre lønnsutvikling, men man gir bare alle flatt fordi at alle skal ivaretas. Hva skal vi gjøre med det? Ja, kan jeg svare der. Nå skal jeg våge meg litt ut på her, fordi vi snakket om hvor god er forhandlingene, men det handler jo om også debatten i forkant av forhandlingene. Og jeg vil jo utfordre Utdanningsforbundet litt, fordi jeg føler jeg har skrevet mange kronikker der jeg prøver å løfte læreryrket. Jeg skriver faktisk kronikker om hvor viktige læreren er. Og da får jeg ofte motsvar, sant? Fordi at alle de studiene som skal vise hvor viktig læreren er, de handler jo om at det er noen gode lærere og noen dårlige lærere. Og så henger med en gang Utdanningsforbundet seg opp da, i at Reger skrev noe om dårlige lærere, og jeg tror at hvis vi våger å snakke om at for i alle yrker så er det gode og dårlige. Det er folk som gjør en innsats, og det er folk som gjerne ikke gjør en sånn innsats. Det finnes i alle yrker, og det finnes også i læreryrket. Derfor er det så skummelt at når en skole prøver å rekruttere, så er det gjerne en søker.
den må en ansatte. Mm. Så ja, begynn, la oss få en bedre debatt om hvor viktig læreryrket er, og at vi faktisk har også i læreryrket mange som ikke leverer. Og det går på barna våre løs når det skjer. For da tror jeg betalingsvilligheten for lærere vil øke, og i dette forhandlingsrommet, og blant i kommunene. Nå er dessverre tida ute, men aller sist vil jeg at dere to kan få en kort avslutningskommentar. Veldig interessant å være her, og jeg håper at en sitter igjen med at det er til vårt alles beste at vi klarer å rekruttere de sykepleierne som må mangle, og at vi klarer å få gode offentlige helsetjenester. Det er bærekraftig, og det er forebyggende, og vi vil tjene på det i lange løp. Og det er viktig å tenke langsiktig også i politikken. Ja. Mm. Jeg tenker at kompetente og godt kvalifiserte lærere, det er det beste for vi kan gi til ungene våre for en god fremtid. Sykepleierne og lærerne, de fortjener mer enn applaus, men de kan også få applaus.